absolutt ikke bare eggband, og den sangen som jeg skal spille derfra. Ja. Den, jeg sier jo det heter Røper Lotta Sted. Unødvendig å bruke tid, kaste bort tid som tid til å gamle låter og så si det for en dans. Det vil dere mer, eller jeg tror dere vil ha sjans til å skjønne det. Vi bare kjører igjen. Vi tullet det når dere har brukt mye penger på å komme til at dere har kaste bort tid. Okay. Når jeg stadig dusjer, er det ikke fordi jeg trives best med å være skitten. Og når jeg tar på meg deo, er det ikke fordi jeg gjerne vil lukte dritt. Når jeg pusser tennene, er det ikke et forsøk på å få dårlig ånde. Og når jeg prøver å pynte meg, tar jeg ikke på meg tøy som er mitt. Når jeg går ut av døra, er det ikke fordi jeg helst vil være inne. Og når jeg løper til bussen, forsøker jeg ikke å komme for sent. Når jeg ikke tar taxi, er det ikke fordi jeg har ræva full av penger. Og når jeg besøker mitt voks, er det ikke fordi jeg ikke synes lunchøk er fint. Jeg gjør ikke det motsatt av det som er vanlig. Nei, jeg gjør det motsatt av det igjen. Og det motsatt av det som er vanlig. Det er jo det vanlige det. Så jeg gjør det vanlige. Jeg gjør det vanlige. Jeg gjør det vanlige. Så når jeg stikker på byen, er det ikke fordi jeg hater å treffe mennesker. Og når jeg vanker på rockhold, er det ikke fordi jeg misliker høy musikk. Og når jeg klipper pilsner, er det ikke et forsøk å holde meg edru. Og når jeg prøver å sjekke om hånden, er det ikke fordi jeg ikke har lyst på et stikk. Så når jeg sender et blikk til deg, er det ikke fordi jeg synes du ser helt forferdelig ut. Og når jeg tar deg på puppen, så er det ikke fordi jeg synes puppen er stygg. Og når jeg inviterer deg hjem til meg, er det ikke fordi jeg helst vil være alene i kveld. Og når jeg begynner å slå deg, er det ikke for å få deg til å føle deg trygg. Nei, jeg gjør ikke det motsatt av det som er vanlig. Nei, jeg gjør det motsatt av det igjen. Og det motsatt av det som er vanlig. Det er jo det vanlige det. Så jeg gjør det vanlige. Jeg gjør det vanlige. Thank you.